Andre time i praktisk programmering. I pausen så har vi fortsatt å skryte av hvor fantastisk det er å automatisere GUI-er. Nå skal vi egentlig se på oppgave 8, er det vel? Eller oppgave 6 i serverdrift. Og bare tenke litt på hvordan vi kan løse det her. Så da er det jo mer å lese litt da. Så første biten er at det her skal kjøres en gang hver natt. Enten ved hjelp av det som heter Kron på Linux, som vi egentlig ikke har pratet så mye om i serverdrift. Eller det som på, i hvert fall på engelsk heter Scheduled Tasks, og som på norsk heter kanskje bare planlagt oppgaver eller et eller annet. Det er standard funksjonalitet i Windows som sier at det og det programmet kan settes opp til å kjøre klokka 2 hver natt. Så det betyr at det programmet vårt, det må ikke være interaktivt. Det er det første vi vet. Det skal ikke være et program som stiller brukeren et spørsmål. Så vi kan ikke bruke prompt eller sånne ting. Og det står jo også eksplisitt at det her skriptet, det skal ta to argumenter, står det en eller annen plass. Der kanskje. Ja, første linje faktisk, helt i begynnelsen. Veldig, veldig bra. Og det er da egentlig en konsekvens av den første linja, at det skal ikke kjøres interaktivt. Men hvis dere vil, så går det jo an å lage en variant av skriptet, som, ikke sant? Hvis det ikke har noen argumenter, så kjører du det interaktivt. Hvis det har to argumenter, så kjører du det som en automatisert jobb. Så leser vi videre at dette skal også være en mappe som det skal tas backup av. Hvilken som helst mappe. Det sier ikke noe om hvor den er. Og så skal det være en fil som inneholder en liste med filer som det ikke skal tas backup av. Klassiske eksempler er hvis man driver med Java, som vi pratet om i sted. Da har du Java-filer. De slutter på punktum Java. Og så når du kompilerer de for å kunne bygge applikasjonen din, så genereres det en del midlertidige filer. For eksempel objektfiler. Og de er det ikke noe vits å ta backup av. For de kan du generere på nytt når som helst. Så det er egentlig tanken med det backup-skriptet her, å ikke ta backup av ting som du allikevel kan generere på nytt senere. Ikke ta backup av all slags mulig søppel. Og vi sier egentlig ingenting om den mappa og hva slags innhold den er, men bare for å gjøre det eksplisitt, så kan den selvfølgelig ha noen undermapper. Og det sier også at vi må altså være i stand til å kopiere hele mappestrukturen. Så det må dere finne en løsning på. Det er en av hovedtingene her. Hvordan kopierer vi hele mappestrukturen? Og så sier det litt om hvordan vi skal ta vare på de fire siste backupene. Så mappe 0 det er den ferskeste, og mappe 3 er den eldste. Det er sånn jeg vanligvis pleier å tolke det da. Og så har jeg bare bestemt at det her skal lagres under var backup. Men på Windows-maskinen din så finnes jo ikke var backup, så da må dere bruke litt sunn fornuft. Kanskje lage en mappe som heter C:backup, for eksempel. Og sånn bruker vi skriptet vårt. Vi skriver navnet, og så mappa vi skal ta backup av, og så den fila som inneholder liste med filer. Ja, og hvis dette hadde vært på Windows, så hadde det kanskje stått Python foran deg, sånn som vi visste at det var Python vi skulle kjøre. Men i serverdrift så har du jo lært om shebang, så da slipper du å gjøre det på Linux. Og så sier vi her at det er den mappa der som heter, den som heter mappe. Den kunne da gjerne hette noe annet. Tullball eller HTML eller bilder eller hva som helst. Og når vi lager backupene så tar den altså navnet og legger til denne nulleren bak. Så det er det neste problemet. Hvordan gjør du det? Hva er logikken på en måte for å klare å ta vare på de siste backupene? Ja, da må du flytte ting, ikke sant? Så du tar den
for å avsløre litt av logikken her da. Så hvis du tar og begynner med den la oss tenke, altså sånn som det her tenker at dere må prøve å jobbe litt i hodet. Ok, vi tar den nyeste backupen, og så lager vi den som backup 0. Altså mappe 0. Og så flytter vi. Men da vil dere, med en gang dere begynner å tenke den tanken her, så vil dere oppdage at dere har skrevet over en backup allerede. Så dere må rydde plass først. Det er poenget. Hvis ikke dere rydder plass, så skriver dere over en gammel backup. Så det som var 0, det må flyttes til 1. Og det som var 1, det må flyttes til 2. Og det som var 3, det må flyttes til 4. Som eventuelt kan slettes. For vi skulle jo bare ha de 4 siste backupene. Men den der, den logikken der da, er litt viktig at dere tenker på før dere skriver koden. Jeg synes ofte at man hiver seg over koden. Men i stedet for å skrive ting med ord da, forklar hva programmet skal gjøre. Og når du da leser koden, så vil du se hvor logikken svikter den. For hvis du ikke rydder de her, flytter de her tak, så vil altså når du lagrer den første backupen, så vil du skrive over den siste backupen du hadde, da har du mistet igjen, og det er veldig dumt. Det funker veldig, veldig dårlig. Så du vil på en måte ikke oppdage det med en gang, men etter hvert så gjør du det. Som vanlig så har vi litt krav om at dette skal være behandlet de vanligste brukerfeilene. Ja, og hva er de da forresten? Vi kan jo ta det når vi først er her. En person som prøver å bruke det skriptet her, hva kan han gjøre feil? Jeg vet det er lette spørsmål, men jeg forventer faktisk å få et slags svar. Vi skal ha en bitteliten dialog. Ja, så han kan, for det første, ja, ok. Så han kan ha utelatt et argument. Mm-hmm. Ja, enig i det. Så det første, det er liksom, ok, så hva skal vi sjekke? Og det mener jeg at det her kan dere, på eksamen også, skrive noe for svarte hva programmet skal gjøre før dere skriver koden. Så punkt 1, sjekk antall argumenter. Så jeg er enig, hvis det er bare ett argument, så har du to valg. Du kan enten avbryte, eller så kan du tolke det som at han ikke hadde noe han skulle ignorere. Han ville bare ta backup av alt. Der må dere gjøre et valg. Av og til så står det eksplisitt i oppgaven. Enig, så det første vi sjekker er antall argument. Og i det tilfellet her, hvis begge argumentene mangler, så skal vi da egentlig gjøre ingenting. Fordi at dette skulle kjøres som en kronjobb. Så vi skal ikke egentlig begynne å drive og spørre om ting. Jep, neste en bruker kan gjøre feil. Husk på at dette skal kjøre hver eneste natt, og hvis det går til helvete så blir det masse e-poster og feil og alt mulig sånn, veldig irriterende. Ingen forslag? Jo. Når han skriver den kommandolinja som står i gult der oppe, hva kan han gjøre feil? Skrive feil. Han kan gjøre skrivefeil. Altså han kan skrive ting som ikke finnes. Og grunnen til at jeg eksisterer tingen. Altså på eksamen så kan ikke jeg fortelle dere hva dere skal gjøre. Dere må på en måte klare å lese oppgaver og skjønne at det er det vi har gjort flere ganger. Så jo, vi har sjekket om ting finnes. Så vi må sjekke, finnes den der fila som inneholder filene som skal ekskluderes? Og vi må sjekke om mappa som det skal ta backup av finnes. Hvis du prøver å ta backup av noe som ikke finnes, så kan det få ganske artige konsekvenser når du kjører kopiering av det etterpå. Det neste, for jeg er helt enig, vi må sjekke om det finnes, må vi sjekke at det er riktig type. Du må sjekke at mappa er en mappe, og at fila er en fil.
Du kan jo tenke sånn at du har byttet om argumentene, ikke sant? Så han gir ignoreringsfila først, og så mappa etterpå. Ok, så nå har han klart å bruke programmet sitt riktig. Han har oppgitt to argumenter, hvor det første er en mappe og det andre er en fil. Og vi er klare til å gjøre logikken vår. Hva er det neste som bør sjekkes da, egentlig? Det er at vi kan skrive til mappa som vi skal ta backup av. Backup til, unnskyld. Så ja, jeg bare skriver kan skrive her. Kan skrive. Kan du faktisk ta backupen din? Er mappa skrivbar? Og det er derfor jeg så elegant her oppe sier at for å gjøre det enkelt for deg i den oppgaven her, så kan du gjøre den backup-mappa skrivbar for alle. Men skriptet ditt bør egentlig sjekke det. Hvis ikke, så får du en hel masse feil når du driver og kopierer. Ja. Men da, når vi har det på plass, det er en ting til vi kan sjekke hvis vi har lyst. Og det er om vi kan lese. Er den mappa vi skal ta backup fra lesbar? Det kan jo tenkes at han her er brukeren her som kjører det skriptet. Han prøver å ta backup av en systemmappe som han ikke har lov til å jobbe med. Så her hadde vi, la oss si at vi hadde fem sjekker da. I forhold til eksamen så er det jo ikke sånn at dere må huske alle mulige ting som kan skje. Men dere må på en måte skjønne hva er en typisk brukerfeil og klare å stoppe noen av de. Det er ikke sånn at dere får at dere må tenke gjennom alle mulige ting som kan skje, men noen av de bør dere ha tatt gjennom. Ok. Hvilke andre krav er det da? Dette er også en eksamenssituasjon. Hva står det her av krav? Ja, det står litt om den der ekskluderingsfila, og så har vi tatt brukerfeiler, men så står det skriptet bør lett kunne utvides til å ta vare på for eksempel de siste 40 backupene. Ikke de siste fire. Så da er det første spørsmålet. Hva forteller det der til dere om hvordan koden skal skrives? Ja, mange definisjoner, og så må du ha ei forløke. Har du ikke brukt ei forløke på den der oppgaven, så er du nede på en elendig karakter. For du kan ikke gjenta noe 40 ganger uten å ha ei forløke. Fire ganger så kan du kopiere linjene dine og lime de under hverandre, ok? Men når jeg sier 40 eller 400, da skal det si klikk. Dette er ei forløke. Vi kopierer ikke koden vår nedover og nedover og nedover. Og det der handler om forståelse. Det kurset her heter praktisk programmering. Så det må du på en måte dette på plass med en gang. Yes, ei forløke. Og så er jeg enig med det sånn som ble sagt her. Ja, vi må gjøre det enkelt. Det som skjer inni forløka bør helst være så enkelt som mulig. Så når dere skriver denne eksempelet, så er det naturlig at dere begynner med kode som på en måte er de her fire stegene, hvor dere kanskje til og med gjentar koden nedover. Og så kommer dere til den forutsetningen der om at dere skal kunne takle 40 eller 400, og da skjønner dere at ja, vi må skrive det om til ei forløke. Så du, uten å få det om til ei forløke her, så gjør du det dårlig på eksamen. Og nå har jeg sagt det så åpenbart at nå husker dere det til eksamen, dere som var her, eller dere som hørte på opptaket i alle fall. Den siste biten som er vanskelig her, det er den ekskluderingsfilen. Altså, hjelpefunksjonen, det har dere lagd mange ganger nå. Dere har lagd menyer som skriver ut hvordan bruker vi det her og sånn. Og det klarer dere fint å få til her også. Men den ignoreringsfilen, der gir jeg dere muligheten til å være kreative. Eller til å gjøre det enkelt. Det er grunnen. Det står mange valg der for å gjøre det enkelt for dere. Det står altså at du kan enten velge å ignorere på
bare filnavnet uten stien. Eller dere kan ta med absolutt sti. Dere kan ta med, står det kanskje filendelse her også. Filendelse med eller uten, eller bare filendelse. Så for et eksempel der, hvis i Java-greien igjen, så kan du hoppe over de objektfilene. Om de nå, og i C så heter de punktum O. Poenget at du bare, og så valget ditt her, det vil påvirke den koden som du bruker for å ignorere på. Så da må du prøve å tenke etter hvordan kan jeg gjøre det lett for meg selv etterpå. Hvis jeg bare skal matche filendelse, da må jeg jo for hver enkelt fil få tak i filendelsen. Ja, kanskje det er litt slitsomt. Hvis jeg tar filnavnet, så husker vi kanskje at det var en funksjon som heter basename. Ja, det er jo lett. Tar jeg hele stien, ja, det kan kanskje være litt slitsomt, men så her er lov til å være litt sånn, ok, skriv koden din, og så ser du hva er det som er enklest å gjøre her. Og det er avhengig av hvordan dere gjør det. Ok, skal vi tørke bort litt her. Grunnen til at jeg bruker litt tid på det her nå er også fordi at vi har fått ikke noen forelesning etter at dere har fått løsningsforslaget, så jeg vil prøve liksom å fortelle litt hvordan man kan tenke. Hva gjør skriptet vårt? Det gjør to ting. Var det våt tavle da, men vi går bra for det. En, det kopierer fra til. Fra til. Og så den andre tingen det gjør, er at den tar vare på de gamle tingene. Ta vare på. Så da må dere prøve å løse en ting om gangen da. Ikke sant? Som alltid. Kopiere fra til, ja. Ja, ja. Så da må dere gjøre det først. Så hvordan kopierer vi? Jo, det er jo med funksjonen copy. Eller i Linux så sier du cp. Men da kopierer vi bare én fil. Ja, og det er litt sånn tungvint da, hvis du skal gå gjennom hele treet ditt og kopiere, men du har altså copy eller cp som det er i Linux, men det tar en og en fil. Så vet jo dere at vi kan gjøre det rekursivt i Linux med å ta en minus r, stor eller liten, husker ikke i farta, det finner dere ut av. Så hvis man gjør det i bash, så er det veldig lett. Da er det bare copy minus r. Men hva er det tilsvarende her oppe da? Da vil dere for eksempel på en eksamen få minne om at vi har den her shell-util. Det er den pakka som inneholder all funksjonaliteten for å jobbe i skalle. Det vil dere fått beskjed om på eksamen, men så vil dere kanskje ikke fått beskjed om så mye mer enn det. Og så hadde dere husket at okay, hvis jeg ikke husker noe som helst, så kan jeg ta opp den her. Og så er det da copy, copy to, copy file object, copy mode, copy stat, copy tree. Og hvis ikke noen av de ringer en bjelle, så er det begynne å skrive. For på eksamen så er det jo det her dere får tilgang til. Dere får ikke tilgang til det store vide internettet, dere får tilgang til den dokumentasjonen som ligger inni. Ok, så den kopierer en fil, og så kan vi sjekke copy 2. Ok, bla bla bla.
Det hjalp ikke så mye det heller. Og så kan dere prøve alle sammen, eller så kanskje dere på det tidspunktet her har skjønt at hvis du skal kopiere hele treet, så er det kanskje fint å bruke en funksjon som har det i seg. Så ja, recursively copy a directory tree. Ok, der har vi den. Men i forhold til obligen, nå som får dere ha tilgang til store vide internett, så googler dere jo selvfølgelig som gærne. Men på eksamen så kan dere ikke det. Det kommer til å komme én sånn oppgave som det her, hvor jeg gir dere navnet på en modul, og hvor dere må huske å bruke dir for å få ut funksjonene og vise at dere har tilegnet dere den ferdigheten. Om det blir akkurat det her en gang til, eller om det blir noe annet, det vet jeg ikke. Men det skal ikke være vanskelig, men at dere på en måte bruker litt grann sunn fornuft. Men i alle fall, den her, den er fin. Og ja, så etter at du har kopiert alt sammen over, så er jo, det er en bit vi har glemt i lista vår her borte, og det er å ignorere. Men det kan dere godt ta helt til slutt. Det er bare å dele opp. Ta vare på. Det var den logikken med hvordan vi flytter mappene rundt. Og da er det egentlig, ja, jeg vet ikke, enklest for dere å teste, hvis ikke dere ser det selv, hvordan dere flytter. Nå har jeg sagt det med ord så mange ganger at jeg skal ikke si det noe mer. Så den her ignorere, det er jo nytt av da, i denne oppgaven her. En ting som dere, hvis dere ser nøye på den her, så er det en parameter som heter ignore. Og så kunne man ha triksa med den og kanskje funnet ut. Men i det tilfellet her så synes jeg det er mye mer naturlig at dere gjør det rett frem. Med funksjoner som vi kan. Så vi har en funksjon som lar deg gå gjennom et mappetre. Den heter walk. Ja, så når du har kopiert da med copy tree fra den mappa som du skal ta backup til, til den andre, så bruker du bare walk til å gå gjennom kopien din, og så sletter du bare det som skal ignoreres. Så vi er ikke lure i det hele tatt. Vi kopierer hele sliten over, og så går vi gjennom og sletter det som skal kastes. Så da ender du altså opp med på ignore at du bruker den her walk-funksjonen. Og dere husker at den var superhendig å bruke. OS, ja. Det ser du. Da må vi importere den først også, da. Og det som var så flott med den, det var at den, når du løp over den, så ga den deg for hver gang du løp gjennom forløka, den mappa du er i, hvilke mapper som er i mappa, og hvilke filer som er i den mappa du er i. Og det vi da egentlig trenger å sjekke, det er filnavnet. Så er filnavnet blant de vi ignorerte, eller har du den filendelsen som vi har lyst til. Her kan det være å gjøre det så vanskelig eller enkelt som dere bare vil. Så er dere omtrent i mål. Så som sagt, sjekke på alle brukerfeil. Og da betyr det altså alle dere kommer på. I det tilfellet her så kunne det kanskje være fem, hvem vet. Det andre, hvordan kopierer vi? Og da fant vi ut at det letteste var å bruke copy tree. Men noen av dere har kanskje allerede nå oppdaget at ja, men for svarte, vi kunne jo brukt walk. Vi kunne brukt walk på den vi skulle ta kopi av. Og så kunne vi ha brukt copy for å kopiert over. Det er bare himla mye mer effektivt å bruke copy tree. Men vi kan gjerne bruke de verktøy vi kjenner til. Det er ikke sånn at du må lete masse. Så du kunne brukt walk, men da blir det litt mer arbeid. Når du har tatt den kopien her, så må du bare passe på det her at du skulle ta vare på de fire siste. Så hvilken rekke
rekkefølge gjør du tingene for å passe på at du ikke skriver opp over tidligere backuper. Og hvis du har fått til det også, så kan du til slutt se på å ignorere. Ja. Så dette er et eksempel på en... Dette ville vært den siste oppgaven på eksamen. Dette ville vært en vanskelig oppgave. Fordi at den består av mange deler. Men det går an å bryte den ned. Og på eksamen så har dere 6 timer. Det er ingen grunn til å bli stresset. Og det er til og med sånn at hvis dere ikke husker hva funksjonen heter, eller kanskje ikke er sikker på om den finnes en gang, så er det lov til å si at jeg antar her at det finnes en funksjon som kopierer rekursivt. Og så bruker du den funksjonen. Og så vil du score litt mindre enn personen som faktisk finner ut hva funksjonen heter og sånn. Men dere må ikke gi opp. Dere må ikke se på oppgaven og tenke, aah! Og husk på at jeg kommer bare én gang der på eksamen klokken 10.00 og trøster dere. Etterpå så må dere holde roa selv. Del opp. Små steg. Test at koden virker. Hvis dere synes at det å teste at koden virker bare distraherer, så gjør dere ikke det. Da skriver dere bare alt sammen i Notepad og driter i om det er syntaksfeil. For det er også greit. Det aksepterer syntaksfeil, men prøv å holde roen, prøv å gjøre de her små tingene som dere har gjort så mye av. For jeg har himla lyst til at dere skal kunne vise frem en del av de tingene dere har lært. Så det vi skal gjøre på onsdag, når jeg er ferdig å prate om masse og sånn, det er å bare rett og slett gå gjennom pensum, hva er det dere egentlig kan. Det vi gjorde nå var et eksempel på hvordan vi deler opp en oppgave såpass mye at den kanskje blir håndterbar. Eller kanskje ikke, jeg vet ikke. Jeg tenker at dere er i stand til det her. Men jeg er litt sånn redd for at dere blir litt stresset da. Det er det ingen grunn til å bli. 6 timer er lang tid, og tar man det med ro så får man gjort det meste. Ja. Da tror jeg vi bare stopper opptaket.